Da slår du opp på side 180 i kompendiet, og jeg skal prøve å oppsummere opp nå det vi gjorde da i forrige time. Dette her med kovarians, der vi har den oversikten. Og da slår du opp på side 108, der vi ser at dette er definisjon. Så vi ser at kovarians, og så en liten ting her. Kovarians, vi har sånn som dette, kovarians av x, y er per definisjon lik forventninga til x minus e av x i andre, nei, sånn som det her, y minus e av y, sånn som dette. Nå skriver vi opp variansen her i det samme rennet, som e av x minus e av x. Og så kan vi egentlig bare skrive det sånn, x minus e av x, sånn som det her. Ser dere det? At oppbyggingen er helt lik. Så du ser at den her, den er da 2D, mens den her er endimensjonal. Enig? Den her sammenligner x med x, den sammenligner med seg selv, så de sier bare noe om avviket. Den her sammenligner med x med y, og da kan det for eksempel være pris og etterspørsel. Og da snakker vi om negativ korrelasjon, og vi snakker om positiv korrelasjon. Og vi kan snakke om at den her ligger null, og da betyr det at det ikke er korrelasjon i det hele tatt. Så den her, 2D-en her nå, kan være positiv, null eller negativ. Så den her, den her oppe kan være hva som helst. Fordi at hvis for eksempel prisen øker, eller hva skjer med etterspørselen da, synk. Så da er det motfase. Hva kan vi si om denne her? Kan denne størrelsen være negativ? Ja eller nei? Kan denne størrelsen være negativ? Ja eller nei? Nei, sier han. Og da er det neste spørsmål. Hvorfor kan den ikke være negativ? Riktig, for du tar den i andre. Det betyr at dette er jo det samme som pam pam, opphøyd i andre. Right? Sånn. Så det er x minus e av x. For du sammenligner med deg selv, så blir det bare i andre. Så dette her er altså en positiv størrelse. Så denne er større eller lik null? Kan være lik null. Og hva betyr det at hvis den er null, hvordan tolker vi det? Hvordan tolker vi at variansen er lik null? Jamfør Tufte. Null usikkerhet, ja. Da vet vi at Tufte skårer 3 mål punktum på hver eneste kamp. Bombesikkert. Da er usikkerheten null. Variansen lik null. Bra. Her ser vi at hvis den er negativ, så tar de i motfase. Du kan gjerne skrive eksempel her på side 108. Alle sammen tar opp en pen og skriver eksempel på det her. Så denne motfase-greia, det er da pris og etterspørsel. Så skriver det her, pris og etterspørsel. Pris. Pris og etterspørsel. Skriv det på side 108. Pris og etterspørsel. Der, og så hva skal vi skrive på den andre da? Har jeg grønn her? Nei, jeg tar blå da. Den der. Skal jeg variere i fase, så er det her. Fase skal det stå. Jeg skriver en skrivefeil her. Fase. Hva er eksempel på det da? Jo, pris og areal på en leilighet for eksempel. Jo større areal, jo større pris selvfølgelig. Så pris, areal, pris og areal. Pris og areal. Og så skriver jeg parentes leilighet da. Leilighet. Der har vi det. For er arealet stort, så går prisen opp. Så da er de i fase. De jobber sammen, om du vil. Mens hvis du har... Oi, sånn. Hvis du har pris og etterspørsel, sånn som her, da er de i motfase. Jo høyere pris, skrur du opp prisen, og klart at da dette får etterspørsel.
Så det altså et eksempel på korrelasjon og, korrelasjon og samvariasjon, og her et eksempel på det. Det der vi visualiserer det, der ting kan jobbe mot hverandre eller med hverandre. Og her ser vi da, den, sammenligner vi bare de diskre og de kontinuerlige. For at når vi har en, husker dere det, at når vi går fra diskre variabel, så er det samme som hakkete, ikke sant? Og går over til kontinuerlig. Kontinuerlig, det var glatt, var det ikke det? Så hvis vi hadde her, hadde summa, en summasjon, hva var det vi får her da? Hvilken matematisk operasjon, om du vil, er det vi får her når vi får, som tilsvarer summen her? Integral, ja. Fra start til slutt. Oi, sant. Slutt og fra start til slutt. Og min huskeregel var at vi bare strakk ut den her når vi går til kontinuerlig, da blir det tettere og tettere, og da får vi et integral i stedet for en sum. Og da ser du at vi snakker her da om dobbeltintegral, nei, det er dobbeltsum, og da er dobbeltintegral her. Greit. Da går vi på side 110, og så definerer vi det vi kaller simultan sannsynlighet. Så simultanfordeling, da har jeg vel sagt, og sannsynlighet. Simultanfordeling, simultan sannsynlighet. Og så skriver jeg det veldig enkelt på tavla. Litt sånn en matematiker har sikkert reagert på måten jeg skriver det på, men jeg bare gjør det likevel. Og sannsynlighet. Det er per definisjon at sannsynligheten for x lik lille x, og i forbindelse med stokastiske variabler, så er det komma. Så har vi da y lik lille y, og det skriver vi litt på kortformen, bare for at vi gidder ikke å skrive så mye. Så skriver vi det bare sånn, p av x, y med små bokstaver. Det er bare for å slippe å skrive så mye. Slippe å skrive så mye. Det jeg skriver opp nå, trenger dere ikke å skrive opp. Jeg vil bare ta det som en digresjon, altså som en kommentar. Mengde. Hvis du har sannsynlighet for A og B, det var også sannsynligheten i forbindelse med mengder. For det her er mengde, og B er mengde, og hva er det der? Jo, det er ågen. Det er åg-symbolet. Så når vi åger mengder, da bruker vi snitt, som det her er. Det er snitt. Så det å ta snitt av mengder, da snakker vi om det her. Med vennligram. Det her er overlapp. Det var det vi snakket om i kapittel 1. Vi har det tilsvarende i stokastiske variabler. Stokastiske variabler, som vi har her, ja, men da setter vi det her med og. Her ser du at vi har da to, det er en todimensjonal, her nå. Ikke sant? Du har en x og du har en y, så det er en todimensjonal størrelse. Så argumentet her er to stykker. To stokastiske variabler. Og det skilles med et komma, som betyr og. Dette er øving 2, tufte gjeld. Og vi så her på to kamper, og vi skulle da regne ut sannsynligheten for at antall mål som skåres i kampene er uavhengige, og at det skårer 28 kamper i løpet av en sesong. Og x1 er da antall mål som skåres i den første kampen, altså hvis du trekker ut to kamper da. Vi trekker ut to kamper i løpet av en sesong, og andre kampen, og det skåres x2 antall mål i den andre kampen som vi tilfeldigvis så vi trekker ut. Når vi nå ser på løsningen der, så ser vi at
Det komma her nå. Slik at når vi har og-sannsynlighet her, så ser du at i forbindelse med stokastiske variabler, så skiller vi det med et komma. Og derfor så var vi litt tidlig ute på tirsdagen, men nå går vi gjennom teorien da. Når vi har altså et komma her i forbindelse med stokastiske variabler, da mener vi simultane sannsynlighet, eller og-sannsynlighet om du vil. Og-sannsynligheten har vi også med en helt annen type matematisk objekt, nemlig objektet mengde. Og mengde setter vi ikke komma mellom, overhovedet ikke. Mengde plusser vi heller ikke, for det er tall vi plusser. Og vi ganger heller ikke mengda. Men vi tar snitt mellom mengda. Så vi ser at operasjonene som er på mengda, snitt og union blant annet, er annerledes enn de operasjonene som er i stokastiske variabler. Og notasjonen er forskjellig. Men på en måte det er helt analog. Det er også sannsynlighet her. Det er også sannsynlighet her. Og du ser at notasjonen er litt forskjellig.